Effektiv staking gjennomføres med et aktivt bruk av fall fremover, stor kraft tidlig i stavtaket og avslutning av stavtaket ved hofta. Prøv å flytte trinsene litt fremover slik du får bedre tid i stavtaket. Da kan du overføre kroppstyngda til stavene. Bukmusklene må stabilisere hofta når stavene settes i bakken. Du må pendle albuene fram slik du får brukt den store, sterke muskulaturen rundt skuldra til å skape kraft. Søk sterke posisjoner. Albuene strekkes først i siste delen av stavtaket. Stavtaket avsluttes ved hofta, og med bruk av beina, hofta og overkroppen får du et aktivt opptrekk. Deretter kan spenninger slippes i buken. Buktrykket bidrar til å skape en slags katapulteffekt. Husk at i staking brukes hofta og beina svært aktivt til å posisjonere kroppen fremover og over stavene før neste syklus.